Du ser sliten ut. Ja, det har ikke blitt så mye søvn. Ja. Nei, det er mye inntrykk også, som gjør at det blir preget. Ja, hva gjør det med deg? Ja. Det er en sterkt preget Sigve Sandvik som gjør seg klar til å ta noen tur til Polen for å hente ukrainske flyktninger. Jeg har jo unger selv, sant? Og tenker på hvordan hadde det vært om det hadde skjedd her. Og det er tøft å komme ned der og se alle ungene med trillekoffertene sine og faren igjen i hjemlandet, og jeg vet ikke om de ser han igjen. Og så det er tøft. Allerede torsdag drar to busser sørover for å hjelpe. Scenene som møtte gjengen på den første turen vil for alltid være brent inn i minnet. Det vi ser og opplever er jo de menneskene som har kommet over grenser. Og har, du kan jo se for deg hvordan de har hatt det når de forlot hjemmet sitt og startet med kofferten der. Hva får vi med oss? Hva får vi plass til i en trillekoffert? Hva skal vi la ligge igjen og gjerne aldri se igjen? Det vet de ikke. Og dagen før vi kjørte ned, så kom jo nyheten om en familie. Du så trillekofferten sto igjen i gata der, og kroppen til en jente på 8 år, og en gutt og mor og far lå i gata med teppet over seg. Det var sprengt av en granat. Med seg på ferden har de utstyr fra Norge. Overalt hvor de har dratt, har de møtt velvilje. Vi har fått inn penger på spleisen og utstyr folk som kommer og leverer. Og når vi har kjørt ned igjen og stoppet innom og så fortalt hva vi skal, så vil jo alle bidra. Sant? Vi fikk mat hele bussen på vei opp igjen. Og ferjeturen med Stena Line, der fikk alle lugar og mat, både middag og frokost. Så det er stort engasjement, og alle vil hjelpe. Og selv om inntrykkene er store, hindrer det de ikke fra å bidra der de kan. Vi kjører så lenge vi har penger og helse, og det er forsvarlig. Den følelsen når vi stod på Thon Hotel og hadde fått 55 mennesker trygt inn i Norge, så var det var utrolig ubeskrivelig følelse. Og nå skal vi ned igjen og hente 100 til.